Thomas. Hallo. Hei. Hei. Du vil ikke tro det, men jeg har fått en vanvittig bra gjest inn i boksen her i dag. Jaha. Ja. Sist gang var det en tryllekunstner. Nå er vi veldig spente. Nei, dette her er fra øverste hylle. La crème de la crème. Ok. Er du klar? Ja, kom igjen du. Ok, her kommer den. Ok, just go in. Hello? Espen, it's an honor to be wearing your show tonight. Den for dårlig. Mr. Gershwin, I'm sorry, I don't understand what you're saying. In English, please. Du. Speak up, young man. Hey. Du. Den maska der er vel omtrent like naturtro som ansiktshuden til Sonja. Du, vi ser veldig godt at du ikke er Bill Clinton. No, but of course I'm Bill Clinton. I even have a cigar. Look here. Just let me write. Espen, sigarvitser, det tror jeg ikke du skal begynne med. De var kanskje stas på julebord i fjor, men det er ut nå. Jesus. Oh, I love the smell of cigar. Especially here with your talented guest programmer in Spee here. Espen is a very nice... I love that guy. And your personal friend, Mr. Espen, is making a fool of himself here. Okay. Espen, du ikke noe imitator enn Spee engang. Bli med på spøken, han, din dust! Du kunne hørt den. Åh, så sint! Nei, nå blir det jo ikke morsomt når du ødelegger, da. Det kunne hørt bra, det. Er det jeg som ødelegger? Ja. Du kommer inn med en kjempedårlig maske, og du har sigarvitser. Nei. Da tror du det er god TV-underholdning? Jeg tror folk setter pris på en god parodi, det tror jeg de gjør. Men Espen, du har som oppgave at du skulle møte Bill Clinton i dag, du. Ja, det har jeg også hatt som oppgave. Hvordan gikk det? Det gikk, altså sto opp tidlig. Ja. Og ja, skulle ha fotfølge Clinton fra morgen til kveld. Eller så langt vi hadde tid til det. Så det gikk greit, ja, det var. Ok, da er det klart for å se Espens dekning av presidentens besøk i Norge. La oss se på det. Ja! Klokken er 17:15. Det er mandag morgen, og om få minutter vil president Bill Clinton lande på rullebanen bak meg her. Jeg planlegger å få til et møte med verdens mektigste mann i løpet av dagen. Det er ikke lett. Sikkerhetsoppbudet her ute er enormt. Hele området er ryddet for mennesker, og ja, det er nesten litt urovekkende. Det er ikke en journalist her. Jeg har klart å snike meg inn på en eller annen måte. Er på rullebanen. Jeg hadde vel forventet en mottagelseskomité eller et eller annet. Jeg lurer på om vi... Nei, det er riktig. 17:15 står det at Clinton skal lande på Gardermoen. Ja. I dette øyeblikk lander altså Clinton på Gardermoen. Vi står på Fornebu. Vi må komme oss av... Faen! Ifølge avisen her sånn, så skal i hvert fall nå Clinton klokken 10 være på Slottsplassen, så da får vi dra dit. Faen, nå kommer vi litt sent. Nå er alle de gode plassene tatt. Da er Bill Clinton på vei oppover her, ser det ut som. Der har du Clintons limousin der sånn, med sånn amerikansk flagg. Nei, der er Bill Clintons limousin! Med den! Nei, der er Bill Clintons limousin! Ok, der er han. Jeg ser han. Mr. Bill Clinton! One question, Mr. President. De hører meg ikke, vet du. Nei, dette er bare surr. Jeg må bare beklage. Her er kongen og presidenten står liksom 100 meter borti der, og det er masse folk og bare... Altså, dette går ikke. Det er umulig å få stilt noen spørsmål her sånn, så... Jeg lurer på om vi skal stikke ned på hotellet og prøve å få snakke litt med en der, litt fred og ro. Hei, jeg tenkte meg en tur innom. Jeg har bare ta en prat med Clinton. Jeg kan dessverre ikke komme inn. Vær så snill, kan jeg ikke? Vær så snill, for vi er ute og lager TV-innslag. Jeg trenger noe. Vi skal vise dette på TV i kveld. Ja, finn noe annet, da. Jeg var for så vidt forberedt på dette her. Det er ikke noen krise. Det er bare å iverksette plan B. I'm a little late for the president. I have a meeting. I'm sorry. You got buried. You don't return for a lesson of the grass, didn't you? Please? Kan du ikke komme inn? Vi har sett dem, du. Ja, Boris Yeltsin. Altså, er det helt umulig å komme inn? Jeg skjønner ikke hvorfor. Er det så strengt, altså? Dette burde gå ganske greit, altså. Så.
Hello, I have a meeting with Mr. Clinton and discussing the peace process in the Middle East. So we are making peace process with Mr. Clinton. Then, jeg kommer ikke inn. Nei. Vi får bare kjøre på nødløsningen, da, men det, den regner jeg med sitter, altså, så da blir det straks møte med Bill Clinton. I'm meeting Mr. Clinton. I'm Madeline Albright. I have a meeting with the president. Come on. Faen! Jeg skjønner ikke dette her. Jeg må bare beklage til Thomas og alle andre at dette ble litt mer vrient enn jeg hadde trodd. Nå har ikke jeg mer å stille opp med, så vi får vel si at det var det. For i kveld, dette er Espen Eckbo. Herregud, jeg skjønner ikke. Hva er det Bill Clinton tror han er om? Jeg synes at det der Bill Clinton-slaget er alt for veikt. Altså, han bøyer seg for makten. Skjønner du hva han mener? Det må man ikke gjøre. Jaha, så tror du kunne gjort så mye bedre selv da? Ja, absolutt. Altså, det er viktig at noen på Dagsfølgen setter noe på Dagsfølgen nå. At det er altså, den politistaten som er kommet til Norge nå, altså. Ja, skjønner du hva han mener? Ja, men jeg blir sinnet. Ja. Vi må gjøre noe med dette her, ikke sant? Ja, det er greit. Det skal jeg gjøre. Ja. Jeg skal det. Du skal gjøre noe med det? Ja, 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 ja. Du har lyst til å avsløre det, det er greit. Oh, yes. Får jeg lov til det? Ja, du kan få gå ut på Karl Johan nå. Mener du det? Ja, så snakker vi om etter pausen. Send meg et kamerateam, Jon, ut et kamerateam ut på Karl Johan. Kan du få lov til å gå ut og avsløre så mye du bare orker, det er greit? Ikke noe problem for det. Nei, ikke noe problem. Nei, det kommer, okay. Det er greit. Jeg blir skutt, jeg gjør for det, vel? Ja, greit, kom igjen. Greit. Etter pausen skal Jon ut og avsløre at Norge har blitt en politistat. Vi skal ha reklame, vi er tilbake hvert øyeblikk. Hør du med? Velkommen tilbake igjen her fra CD Vest på Karl Johan. Vi har nå sendt Jon Øygarden ut på gaten for å... Han skal nå sjekke om Norge har blitt en politistat, som han nå selv mente før reklampausen der. Han skal nå ut og forsvare den lille mannen i gata, skal vi se. Jon, er du med oss? Ja, jeg er med deg, Thomas. Ja. Nei, nei. Du, nå skal jeg ta meg en kopp kaffe på Grand Hotel. Jeg står rett utenfor Grand Hotel her, et stykke bak. Ja. Takke være alle sperringene, så er det et stykke opp. Men Grand Hotel er avsperret, fordi der er det fullt av statsledere. Jo, men Thomas, dette er, det er mannsretten, altså, ikke sant? Nå er jeg ferdig med å bli en politistat, altså jeg føler meg som en sånn politisk fange. Og jeg må få lov til å gå på Grand Hotel og ta meg en kopp kaffe, uten at han Arafat skal bestemme når og hvor jeg skal drikke den. Det er jeg opptatt av. Ja, det er ikke Arafat, altså det er bare sperret av nå et par dager. Okay, ja, men du er jo helt naiv. Ok, vi skal bare prøve dette her. Følg meg. Da bare går vi rett på å ta en kopp kaffe. Da bare drikker jeg på varm. Ja, hva? Jeg skal bare ta en kopp kaffe. Ja, men nå har du fått beskjed forrige gang, får du beskjed igjen. Nei, men altså, jeg bare prøver. Da tar vi turen tilbake igjen. Nei, men kan ikke jeg få lov til å bare drikke på kaffe? Ja, skal du skyte meg da? Bak sperringene. Ja, men det er bare noe du har lært å si. Det er typisk da. Nå er du sure. Det er makt det her. Han rører meg, Thomas. Det er en politivold. Kan ikke jeg være sånn god? Ikke være siden av nå. Vær med. Kom igjen, da. På prøven av meg. Jeg skal bare en kopp kaffe. Dette er makt, Norge. Nå går det helt ut! Jeg løper inn i den. Se der, der sier du. Åh, så sint, så sint, så sint! Jeg løper på andre veien. Åh, han er stor. Se på han. He's a big motherfucker, he's a big motherfucker. Jeg jobber i sånne der greier og sånn. Jeg er konge. Åh, så sint! Ta meg da, kom og ta meg da. Jeg er ikke redd for dere. Ja, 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 kom igjen da. Nei, jeg tør ikke mer, altså. Takk til Jon.